hadde en tur til utlandet for noen år siden. I hop med gode venner fikk jeg oppleve at noen av de som var med på reis, egentlig var mest hjemme på Facebook altså. Der ble det noen små tekster av, og de kommer her. Ute på reis, hjemme på feis. Sjekka feis på møte, om noen har tøte. Vente på tur, har mobilen på lur. Oi sann. Det ble så stilt. Det var ikke bitten gildt. Ete litt mat, har mobilen så fat. Har det så gildt, tag et bilde, stå stilt. Går i sakte kino framover, og viser at jeg er sløv. Sitter på toget, og all tida på mobilen bruker. Har du smilt til noen i dag? Eller egentlig bare jeg der med bødde nakke og ubehag? Kanskje en hverdag uten nett vart det for kjedelig og lett. Jeg smiler litt nå. Mye mer tid kan vi få. Tida er så ei kitlende fjør, så vi kan le og gi slipp på alt en bør. Se meg i øynene, ikke tell mobilsauene. Bruk tida her og nå, og du vil mange gode stunder få. Se deg rundt og smil. Kjenn på gleda med stil. Ute på reis og hjemme på feis? Nei, det gidder vi ikke. Er vi på reis, så er vi på reis. God tur!